Den har de merkepose, du. Det er klart tomme merke. Alt etter, ja. Alt etter størrelsen. Etter skostørrelsen. Ja. Du har fått ut en god del inn i. Ja. Hva synes du, Helge? Han var litt trång på siden, så jeg må utvide litt da. Men sånn at det er plass til alle tennene. Nå er han faktisk veldig bra. Ja, det er ikke så galt nå. Ja. Kan gå litt med han da, for å se. Ja.